Da skal vi vise hvordan man bresserer kjøtt. Bressert kjøtt, da bruker man i utgangspunktet kun uedle kjøttstykker, det vil si kjøttstykker som er seie og som krever lang varmebehandling. Her har vi et stykke bankekjøtt, det er kjent for å være relativt seigt. Vi begynner med å krydre kjøttet med salt og pepper, før det skal svis av i panna. Her finnes det to måter å gjøre det på. Enten å gjøre det slik som vi har gjort det nå, med at vi har et rått kjøttstykke som vi krydrer og steiker, eller man kan ta et blansjert kjøttstykke og ikke svide av og blansjere eller bressere det direkte. Det er litt smak og behag hva man ønsker, men vi gjør det slik som dette her nå for at vi skal få fram den gode steikesmaken i kjøttet når vi bresserer. Fra gammelt av så var det veldig vanlig å bressere alt i en jerngryte som regel. For bressere er jo et faguttrykk som betyr å koke i ovn under lokk. Og da kan man bruke en jerngryte eller en keramikkgryte der man har alle ingrediensene i, svirer kjøttet og har alt i der, setter på lokket og baker det i ovnen. Det er ikke alle plasser som har keramikk eller jerngryter nå til dags, så da viser vi hvordan man gjør det den dag i dag. Da bruker vi en gastroform som vi har alle ingrediensene i. Når vi bresserer så bruker vi de fire store av grønnsaker. Det vil da si gulrot, løk, purre og selleri. I tillegg så har vi litt krydder oppi. Det er hel pepper og laurbærblad som gir en veldig fin smak. Da har vi bare skrelt alle grønnsakene, kuttet de i grove biter, og så skal vi ha kjøttet oppi når det er svidd av. Når det er plassert der da, da tilsetter vi litt godsaker. Nå skal vi ha litt vin. Det er ikke et must, men det gir en veldig fin balanse og syre på sausen i etterkant. I tillegg så har vi oksekraft. Er det noe annet enn okse man skal bressere, så er det jo en fordel å bruke en annen type kraft. Man kan også kun bruke vann, men da er det best å bruke hvis man skal bressere kjøttstykker som har bein på seg, for da får du automatisk den gode kraftsmaken. Et kjøttstykke uten bein gir ikke alltid like mye god kraft, så derfor bruker vi oksekraft for å få en optimalt resultat. Så er det da på med lokk eller aluminiumsfolie, funker like bra. Så skal dette her bresseres i ovnen. Litt avhengig av kjøttstykket og hvor god tid du har, så kan dette her bresseres alltid fra 5 til 10-12 timer uten problem. Nå bresserer vi det i cirka 5 timer, så da kjører vi ovnen på 150 grader. Skulle det stått over natten, så kunne vi senke temperaturen til 120, og da kunne det stått dobbelt så lenge. Vi har jo naturlig nok juksa litt, så vi har en klar. Så skal vi se hvordan det ferdige resultatet blir. Man kjenner allerede den gode lukten når man tar det ut av ovnen. Ser du at grønnsakene har blitt helt møre, kjøttet ser fint og saftig ut. Det man kan gjøre nå, serveringsforslag, det er to måter. Enten kan man servere det veldig rustikt, og servere det som en kjøttsuppe nærmest, der man har kjøttet kuttet opp i litt mindre biter tilbake i. Da er jo grønnsakene allerede klare, og kraften ligger der. Eller man kan gjøre som vi ofte gjør, da tar vi kjøttet ut, og så serverer vi det for seg, så lager vi en egen saus på krafta, og med andre garnityrer som vi lager utenom. Kjøttet ser veldig fint ut. Det som er med bressere, så ser man at det detter helt fra hverandre. Det betyr at da er det saftig og fint. Det er jo som smør på tunga når det blir gjort skikkelig. Kjempegodt.